på Amazing Race og kort, hva det for noe? Det en litt sånn konsept for at vi skal ta sosialiseringen og takke videre. Vi legger inn litt konkurranse alla vinn på minuttet, med egentlig mest av gøy. Ja. Det veldig mye tur. Ja. Og da får handballspillerne utforska litt forskjellige evner. Ja, i dag skal vi både innom litt balanse, litt koordinasjon, krafttilpasning, samarbeid, fair play, egentlig hele smøra. Bra! Vi skal følge med! Ja, jeg gleder meg. Ok! Da følger vi eksemplene til gruppe 5, slik at vi har de tre lagene fordelt bortover sidelinja, men at vi har en grønn linje foran oss her. Helt på slutten, vi teller ned. Det skal bli poengtelling. Vi skal se deg hvem som vinner her øvelser. Nå jeg ferdig. Jeg blir spennende. Nei. Hva heter du? Ida. Ja. Hvordan har det gått? Det går ganske bra. Går det ganske bra? Ja. Hvem tror du vinner? Oss. Du tror dere vinner? Ja. Hvordan gruppe er dere da? Vi er gruppe 1. Gruppe 1? Ja. Vi er på gruppe 1. Vi er på gruppe 1. Ja. Ja, du vann. Ja, ok, greit, det er bra. 3.9 Lene. Ja, still opp på pallen. Sug dem sammen. Med kun. One day. Med 61 poeng. Det var helt groteskt hvor dyktige de var. Og der er det et lag nummer 3. Det er et lag nummer 3 ifra treningsgruppe nummer 2! Da har vi kåret vinnerne av Amazing Race, og det er gruppe 2, 3. Og hvordan føles det å vinne? Bra. Det er greit, egentlig. Vi visste at vi kom til å vinne. Du visste? Ja. Hva tenkte du? Nei, jeg synes vi var ganske flinke, så jeg skjønte at vi kom til å vinne når vi var ferdig. Hele laget. Jeg synes det føles bra. Føles det bra? Gjør det. Og det er riktig at dere vinner. Ja. Dere var desidert best. Ja. Vi har lagt mye egentrening i dette. Mye egentrening for å vinne Amazing Race. Vi gratulerer, og vi kikker videre på dette.